Ja, da kan jeg ønske velkommen til Landkreditt og forvalter i fondet Landkreditt Høyrente, Lars Kirkeby. Velkommen. Takk skal du ha, Sian. Og takk for at jeg fikk komme hit og presentere fondet. Veldig hyggelig. Du skal da presentere Landkreditt Høyrentefondet, men kanskje du kan fort ta noen ord om deg selv og kanskje Landkreditt? Da kan jeg begynne å si noen korte ord om Landkredittforvaltning. Vi er en del av Landkredittkonsernet, som er et bondeeid samvirke. Vi har vært opptatt siden 2005, og vi forvalter nå rundt 4 milliarder norske kroner i to aksjefond og to rentefond. Jeg har ansvaret for rentefondene våre, som til sammen nå er ca. 2,2 milliarder. Og de to fondene heter Landkreditt Høyrente og Landkreditt Ekstra. Jeg begynte som porteføljeforvalter i Landkreditforvaltning i juni i fjor, så jeg har ikke så lang fartstid på den siden, men har jobbet med det norske obligasjonsmarkedet i 13 år, da primært som kreditanalytiker i Meglerhus. De 10 siste årene var jeg sjefanalytiker på kredit i Nordea Markets. Så min bakgrunn har vært at jeg har analysert disse selskapene som jeg nå da kjøper obligasjoner av. Ja, god innsikt med andre. Ja, det håper jeg. Ja, yes. Da kjører vi. Kan vi gå rett litt på fondet og forklare litt om fondet. Det er et rentefond som investerer da minimum 65% av fondets midler i bank- og finansobligasjoner med god og høy kredittkvalitet. I tillegg så har jeg en åpning for da å ha 35% investert i foretaksobligasjoner, eller også kalt selskapsobligasjoner, som da kan ha en høyere kredittrisiko. Og det er jo slik at hvis man skal ha litt høyere avkastning, så må man ta litt risiko. Hvor høy rente kan man forvente kanskje det nærmeste året? Yeah. Det er vanskelig for meg å love noen avkastning, men vi kan jo si at vi siste året har generert 2,8% avkastning til andelseier. Siste 3 årene, ca. 3%. Yeah. Og det er vel slik jeg ser for meg, og det vi kaller en speedometer-rente, den effektive renten i fondet, det er på en måte en snitt kupong av alle obligasjoner som ligger i fondet, er for øyeblikket 2,3. Okay. Så jeg kan tenke meg for kalenderåret 18, så fremt markedsforholdene er stabile, så vil det være rundt 2,5% avkastning. Mm. Ja. Ja. Som andre ord, markert over det privatpersoner kan få på bankkontoen i dag, i hvert fall. Det er jo det vi prøver om å tenke at dette fondet kan passe som et alternativ til bank, men da så klart man må være oppmerksom på at det er litt mer risiko. For det er jo slik at det å låne penger til for eksempel et oljeselskap som Aker BP, som jeg har i fondet, det vil jo medføre litt høyere risiko enn å låne penger til for eksempel DNB. Så det må være klar over. Skjønner jeg. Men kan jo, siden vi snakker om bank, så kan man jo se på hvordan dette fondet da på en måte har gitt avkastning i forhold til bankinnskudd. Og denne sliden her, den viser enkelt og greit gjennomsnittlig innskuddsrente i norske banker. Og dette er data fra SSB. Og det er den sorte linjen. Og man kan da si at hvis man hadde puttet 100 kroner på banken ved oppstart av dette fondet her, som var i november 2005, altså snart 13 år siden, så ville man i dag hatt litt over 130 kroner. Hvis man derimot hadde puttet 100 kroner i fondet, så ville man i dag hatt ca. 165. Så det viser jo det at man kan ta litt mer risiko, men få betydelig høyere avkastning enn å sitte i bank. Og gjennomsnittlig har fondet da levert ca. 4% i året siden oppstart for 30 år siden. Ok. Mm. Så det er på en måte litt av storyen her, at det er et alternativ til bank. Mm. Og så kan man jo se på avkastningen per år. Og så kan du da vise at det er litt risiko i noen av obligasjonene. Fondet har aldri levert negativ avkastning et kalenderår. Men jeg vil kanskje nevne to år her som skiller seg litt ut. Mm. Det ene er 2009, som jo ga en avkastning på over 7%. Det er veldig høyt for en risikoprofil på dette fondet. Men det var også året etter Lehman Brothers,
og året etter fullstendig finanskrise. Og det jo på en måte det beste året å være i både aksjefond eller rentefond eller aksjer eller renteobligasjoner for alt det. Så det et spesielt år, og så var det 2015 som ble en svagt år, og det skyldes dessverre at vi på det tidspunktet hadde for mye eksponering mot oljeprisen. Men fortsatt i pluss. Fortsatt i pluss. Så det viser jo litt av robustheten med at man har den, at 2/3 av fondet cirka er mot bank og finans. Så det oljeprisfallet som satt i gang i slutten av 2014 og var til 2015, det hadde en negativ effekt på fondet, men likevel så var det i pluss. Og det noe jeg har satt fokus på i dag. Ja, så det lavere oljeeksponering, forstod jeg. Det helt klart betydelig mer fokus på risikospredning på både sektor og selskap i dag enn det var da. Og ikke minst lavere eksponering mot olje, som jeg kommer litt tilbake til. Så kan man da vise litt videre på dette med hvordan fondet har levert i forhold til bank. Og denne sliden her viser den oransje linjen, det er da løpende rente på bankinnskudd gjennomsnittlig. Mens den sorte viser da løpende siste 12 måneders avkastning fra fondet. Og da ser man i hele fondets levetid på snart 13 år, så har det vært en kort periode hvor fondet da faktisk leverte da under bank. Men det jo i det store bildet en ganske liten periode. Ja, for det her vel en 12 års... Ja, her har vi da tatt siste 12 måneder, så da det jo ett år kortere på en måte. Det begynner på da når fondet hadde vært aktivt i ett år. Ja. Så igjen så er det på en måte robustheten her, at fondet har vært igjennom både finanskrise og oljeprisfall, og stort sett levert over bank hele perioden. For dette er jo, holdt jeg på å si, noe mange av kundene våre kontakter oss om dagen, egentlig, i forhold til dette rentefondet som det er da forskjellige risikovarianter av, og det der med det å gå i minus da, eller ikke, og sannsynligheten for det. Så det. Men i forhold til de grafene du har vist til nå, så er jo den, ligger jo det i all hovedsak på plussiden da. Det gjør det, all hovedsak. Det har jo vært en bitte liten utslag. Det har vært et par måneder i 2015 hvor man da var under null. Ja. Men det en ekstremt liten periode. Så. Og så tenker jeg at det kan være greit å knytte noen ord til dette her med renter som stiger. Det er også noe våre kunder tar kontakt med oss for tiden. Fordi man har jo hørt stort sett at når renter går opp, så er det dårlig nytt for rentefond. Og at renter skal opp, det er vel noe, det er vel nesten en vedtatt sannhet nå, eller hva? Ja, jeg vil i hvert fall si det slik at man må regne med renteøkninger fra Norges Bank både i 2019 og 2020. Ja. Det tror jeg alle må belage seg på. Så vil man jo være, når man kommer lenger ut i horisonten, så vet man jo ikke hvordan ting vil være, men de to neste årene vil jo rentene gå opp. Og da det jo slik da, at mange har en litt sånn oppfatning av at når rentekurven går oppover, så faller verdien på obligasjoner. Og det litt misforstått, for det gjelder kun en type obligasjoner, som heter fastrenteobligasjoner, som har en fast kupong. Ja. I mine rentefond så har vi kun det vi kaller flytende renteobligasjoner, og det da obligasjoner som på en måte justeres hver tredje måned, hvor da selskapet eller banken betaler et fast kredittpåslag over den såkalte pengemarkedsrenten. Og hvis man ser da på figuren her, så ser man jo den Norges Bank sin styringsrente, det den oransje, og så ligger da den sorte, det den pengemarkedsrenten, som ligger litt over styringsrenten, og klart mer volatil i korte bilder, men har alltid et visst påslag over. Men poenget er at den følger jo styringsrenten ganske slavisk. Så alt annet likt, så vil jo et opsjonsfond med flytende renteobligasjoner nyte godt av en renteoppgang, fordi at kupongene vil jo da hele tiden bli satt på høyere nivåer, i tråd med at rentene stiger. For renteoppganger har det ikke vært så mye av de siste årene. Det har stort sett vært nedover, man er vant til, men nå er litt sånn fokus dreid da, og da kommer dette spørsmålet. Men det altså,
flytende rente i dette fondet. Kun flytende rente, ja. Og det var jo klart, det er jo Norges Bank satte jo opp renten nå første gang på 7 år. Så det er jo egentlig sikkert mange låntagere som aldri har hørt om renteoppgang. Det vil jeg tro. Så, men nå er det i hvert fall en periode hvor det kan være lurt å tenke på dette her med renterisiko kan måles enkelt ved at man kan se på det begrepet som heter rentedurasjon i fondet man er i. Og jo høyere rentedurasjon, jo mer bundet mot renten er man på en måte. Så. Kan du forklare det litt? Jeg kan prøve å si det. Altså, ja. Hvis man da har høy rentedurasjon, så betyr det at man sitter i et fond med veldig mange fastrenteobligasjoner. Og hvis for eksempel rentedurasjonen er 3 år, så vil en stigning på 1% i markedsrenten tilsvare et tap på 3% i fondet. Mm. Mens rentedurasjonen i våre to rentefond er normalt sett 0,15. Det gjøres hver tredje måned, så det kan aldri bli helt null. Nei. Men det er så godt som null. Så man tar ikke renterisiko på hver disse fondene. Nei, skjønner. Bra. Og det her er enkelt fortalt hvordan fondet ser ut. Som sagt, jeg må ha minimum 65% investert i bank og finans. Det gjelder da altså da, når jeg har kontanter på bankbok. Og jeg kjøper små og store sparebanker, jeg kjøper forretningsbanker, jeg kjøper forsikringsselskaper. Og der er det viktig for meg å få fram noen poeng som jeg har lært meg etter å ha jobbet dette markedet i mange år, og det er risikospredning. Så det har jeg ganske sterkt fokus på. Og det er da spredning først og fremst med sektorer. At man skal være godt spredd på ulike sektorer, for alle sektorer har ulike drivere. Mm. Og som eksempelvis olje og oljeservice. Per i dag så er 5% av fondet eksponert mot olje og oljeservice. Og det er 3 forskjellige selskaper. Og resten er gjenfordelt. Jeg nevnte jo innledningsvis at jeg har brukt mye av mitt yrkesaktive liv som kreditanalytiker. Så jeg har da en kreditmodell per selskap som jeg vedlikeholder og bruker, og bruker den aktivt også i forhold til disposisjoner. Så jeg tar gjerne imot analyser og leser alt jeg ser, men til syvende og sist er det jeg som må stå ansvarlig for å investere i selskapene, så da må jeg følge det tett. En annen ting som er fellesnevner her, jeg har plukket ut logoene på noen av navnene jeg har her. Jeg har for øyeblikket 20 forskjellige selskaper innenfor denne foretaksobligasjonsdelen. Og her er navnet på noen. Dette her er etablerte, velkjente navn som har vært i dette markedet i mange år. Og som antagelig har ønsket om å være i markedet i mange år, og som bruker aktivt som en kilde til finansiering. Mm. Det er viktig for meg at jeg vet at selskapene bruker dette her og vil være her lenge. Og også, veldig viktig, som ikke kom fram av sliden, men jeg har også en intern begrensning på hvor stor andel av fondene jeg ønsker å ha i hvert eneste selskap, og det ligger rundt 2%. Mm. Så jeg har rundt 2%, eller maksimalt rundt 2% eksponering per selskap i fondet. Fordi jeg kan jo gjøre feil, som alle andre. Ja. Og da, hvis ett selskap da ikke leverer som det skal, eller får finansielle utfordringer, så er det altså begrenset til 2% av fondet. Mm. Så det tenker jeg er viktig for meg. Diversifisert i hver sektor også, ja. Mm. Diversifisert på sektorvis, og også spredning på enkeltselskaper. Mm. Så det er litt sånn rød tråd som går igjen, både dette rentefondet og det andre rentefondet vi har, som heter Langkredit Ekstra. Mm. Kan jeg bare spørre, eiendom er jo en liten stor kakestykke der også. Ja. Hva slags eiendom er det? Det er, i dette fondet her, så er det konkret 3 selskaper innenfor eiendom, og 2 av de er knyttet til et konsern som heter Søylen Eiendom. Mm. Og begge de 2 opsjonslånene jeg har fra de er med førsteprioritetspant i næringsbygg sentralt i Oslo. Mm. Et på Grønløkka og et på Brynseng. For eiendom er en litt vanskelig segment i dette her såkalte high yield-markedet eller høyrentemarkedet, fordi de fleste eiendomsselskaper er stort sett veldig kredittverdige. Mm. Så man får ikke så veldig mye avkastning på å kjøpe for eksempel Entra eller Olav Thon eller noe. Nei. Så, men det også har jeg da et selskap som også heter Pioneer Public Property, som eier 165 barnehager i Norge og Sverige. Ok. Ja. Så det er de 3 som jeg har på eiendom. Mm.
Og det er stort sett stabile obligasjoner som holder seg godt i kurs. Bra. Så avslutningsvis så kan man jo tenke seg at vi tenker at det fondet er et alternativ til bank. Men klart med litt høy risiko. Man har ikke noe eksponering mot stigende rente negativt på en måte. Altså man har ikke noe renterisiko i fondet. Nei. Det er kun flytende rente, og man vil jo da alt annet like tjene på en renteoppgang. Og kanskje også legge til at minstetegning, 300 kroner. Det er ikke noen kostnader med hverken å tegne eller innløse i fondet. Så her kan man gå inn og ut akkurat det man ønsker. Ikke noe binding, ikke noe... Nei. Så månedssparing for eksempel også er egnet her. Månedssparing er egnet. Så kan jeg også skytte til, altså, som de andre fondene på Nordnet sin plattform, så er det også likviditet i form av at man kommer seg ut og inn på, kan man si, få dager. Ja. Man får vel kurs samme dag eller dagen etter på fondet. Det er korrekt. Ja. Normalt sett får man kurs dagen etter, og så vil man normalt sett få pengene på konto to dager etter. Men det er det vi kaller daglig likviditet, at man kan gå inn og ut, er akkurat som man ønsker. Yes. Ja, men veldig bra. Tusen takk for en fin presentasjon av Landkreditt Høyrente Lars. Og takk for at du kom til Nordnett.